Det vel kanskje ikke helt tilfeldig at det min benkekollega Bredvold og jeg som vil rette litt fokus på rovviltpolitikken. Jeg tør påstå at vi bor i den kommunen som har hatt lengst belastning og størst belastning. Og vi er også den kommunen som har hatt lengst belastning med revirhevdende ulv, og det er noe av det mest ekskluderende i forhold til all annen virksomhet i utmarka man kan få inn. Regjeringen er nå langt inne i sitt 6. år, og det har gått enda et par år siden rovviltforliket. I alle disse årene har diskusjon, rapportering og utforming av rovviltpolitikk stort sett bestått av bestandsmål og bruk av mer penger på avbøtende tiltak. Det består i stor grad av rovviltsikre gjerder. Vi har ikke hørt et ord fra statsråden om det alle ser ute. Konflikten øker, beitenæring legges brakk, og utmarksbruk og livskvalitet fortrenges i områder der konsentrasjonen av rovvilt nå er høy. Ei heller at de avbøtende tiltak, gjerder, er totalt mislykket og en miljømessig katastrofe. Rovviltgjerder som miljøtiltak er et eksempel på politikk der alt staten og dens forvaltning finner på er ok, mens om andre hadde gjort det samme, ville man bli dømt som miljøfiendtlige. I så måte er dette sosialisme god som noe. Det er ikke overraskende fra SV, men at Senterpartiet støtter det er noe mer forunderlig. For en troverdig politikk er det i hvert fall ikke. Statsråden har forsømt seg. Han har ikke fylt sin informasjonsplikt til Stortinget når en politikk ikke fungerer og får helt andre utslag enn det Stortinget hadde forutsatt. 6 år er i så måte lang tid. Stortinget la flere andre forutsetninger til grunn for sitt forlik. En evaluering slik Høyre etterlyser er langt på overtid, og nå er det jo varslet en rovviltmelding som alle imøteser med spenning. Men frem til da så kan det være grunn til å minne om hva Stortinget faktisk hadde som forutsetning og skrev i sitt forlik den gangen. Da skulle en todelt målsetning opprettholdes i hele landet. Jeg tror Bredvold og jeg ser ganske klart at her fortrenges det aller meste, og det at Nationen varsler at tapene i Hedmark går ned, det er vel mer at innenfor de områdene man har høy konsentrasjon, så er næringen borte. De områder som hadde hatt størst belastning skulle få mindre. Vi ser snarere en konsentrasjon av belastningen. Konflikten skulle dempes og reduseres. Alle veldig gode formål som vi ser den stikk motsatte utviklingen på. Og da er mitt spørsmål til statsråden: Mener statsråden at forutsetningene er innfridd, og er det grunnen til at han ikke har informert Stortinget om virkeligheten der ute? Takk.